skjedde denne natten, det var jo et par netter, men likevel veldig raskt, det var at Angela Merkel sa, jeg har ikke lenger mulighet for å ha et flertall i ryggen, samtidig som vi driver og bygger og vedlikeholder atomkraftverk i Tyskland. Og så har han da tenkt, jeg har ikke sagt noe, at her må jeg stille meg i spissen for denne omveltningen, og ikke la de andre drive det gjennom. Og det var Fukushima. Og det var efter Fukushima at det var valg i den store delstaten Baden-Württemberg, der laves halvparten av alle tyske biler, og det er ganske mange. At de da valgte for første gang i en stor delstat en grønn statsminister. Ikke sant? Og det gjorde stort inntrykk. Men min hovedkommentar til mine to medarbeidere er at det man mangler i dag er en tysk visjon, kanskje visjonen er litt hardt, men en tysk politikk på hvordan man vil være med på å forme EU. Og det interessante og det utrolige for oss som har levd en stund og som har fulgt Tyskland fra ruinstadiet opp til i dag, er jo at man hører fra alle europeiske land forsiktige oppfordringer til tyskerne, til og med fra polakken og fra britene, at ta nå litt ledelse i Europa, vis hvordan veien går, la oss vite hvor det vil hen. Og det man da risikerer er at når en tar et lederskap, eller utøver et lederskap, så vil man alltid tråkke noen på tærne. Og hvordan vil tyskeren reagere på langsiktig? Vil de være like avslappet som Angela Merkel er, smiler litt for legen, rister på hodet, når hun avbildes i sydlige europeiske land med Hitler, Bart og så videre, ikke sant? Vil de kunne ta det litt avslappet? Og vi vet litt for lite om hvilket Europa Tyskland egentlig vil forme. Ja, Kate, har du en kommentar? Nei, jeg er enig med Udgaard i dette med Europa. Det er vanskelig å se nærmere en visjon. Altså, men den møter også motstand. Men jeg hadde lyst til å gripe fatt i hva Høybråten sa om Forbundsrådet. Det er veldig viktig. Jeg er veldig glad du brakte det inn i diskusjonen med tanke på koalisjonsdannelser. Fordi vi har så lett for å tenke på sentralstaten Norge. I Tyskland så har delstatene en veldig stor innflytelse, og de sitter jo der, og sosialdemokraterne kan stanse enhver politikk hvis man får en sort-grønn regjering, hvis man skulle tenke på det. Og samtidig når det gjelder europapolitikken, så er det sosialdemokraterne har jo hele tiden sittet og stemt for Merkels politikk. Hun har jo vært smart. Hun har jo hele tiden gått i forbundsdagen og spurt om den ene redningspakken etter den andre. De institusjonene man nå prøver å få på plass i EU, hele det nye oppsettet har hun stilt spørsmål til alle partiene, og de har stemt for det. Så på en måte, jeg ser på en måte ikke at hun kan utfordres noe særlig når det gjelder europapolitikken, og at den skulle endre seg så veldig. Ja, ja, takk Udgaard for at du minner oss på det med tysk politikk overfor EU. Det er vel klart at det er Europas tema for tiden og i de kommende årene, og det er et tema i valgkampen, men med sosialdemokraterne og CDU på mer eller mindre linje, så har det jo ikke vært så veldig dramatisk. Det er jo et vanskelig tema. Angela Merkel har jo ikke sagt for mye. Hun har stått for denne konsolideringspolitikken som hun mener europeiske nasjoner må stå for. Og nå blir det altså I El Pais her for noen dager siden så sto det at Tyskland er nå enig, rikt og sterkt og må også lede, altså uten ironi sto det plutselig i El Pais. Jeg oversatte det, for at i det tredje verset av den tyske nasjonalsangen så står det jo enighet og rett og frihet. Man kan jo da i stedet si enighet og rikdom og styrke, og det er utlendingene som sier det, og de vil at Tyskland skal liksom lede. Det høres forførisk ut, men ikke sant, det er klart at tyskerne kan ikke helt tilfredsstille det der behovet heller, fordi da kan det gå litt skeis. Her er det kompliserte psykologiske og historiske faktorer
Og Angela Merkel kjører hele tiden kjølig og ble kritisert av Per Steinbrück I valgkampen for det. Han ville ha mer sprut I Europapolitikken, men hva det I praksis betyr, de står jo I realiteten for det samme, mer eller mindre, og da vet ikke jeg helt. Det ikke så lett å si hva det fører til, og spesielt det problemet som jeg, eller den fremskrittsperspektivet som jeg tok med altså en mulig å dra inn I linket, da må det skje et eller annet med de linket, de må bli litt mer solidariske overfor EU for at det skal kunne funke I en sånn anti-Merkel-konstellasjon. Det får vi se på. Det ikke helt klart hva dette valget betyr for dette, men altså, det var egentlig min premiss. Det blir stor koalisjon fordi de nødt til å kjøre politikken overfor EU riktig. Det I alle fall et visst element av ledelse. Har vi en kort til dette med europapolitikk og ledelse. Altså, all politics are local, var det en eller annen som sa. Og ser man på stemmegivningen, man spurte folk som gikk inn I stemmelokalet, så var det under 30% som mente at utenrikspolitikk, europapolitikk, hadde noen innflytelse på deres stemmegivning overhovedet. Dette ropet om tysk lederskap har vært der siden gjenforeningen. Kohl valgte å løse det ved å skrive ut sjekker. Det tror jeg... Jeg tror tiden omme for det. Altså dette sjekkdiplomatiet over, fordi Tyskland har heller ikke bæreevne til å bære hele Europa dit de vil. Ja, da begynner vi med spørsmål. Da vi et bak der. Ja. Sveinung Otterbotten at jeg, leder I Unge Venstre. Jeg har et par spørsmål, det vil si tre spørsmål. Jeg naturligvis særlig interessert I katastrofen til FDP. Det at det et parti som I og for seg nesten alltid har suttet I regjering, så det ikke noe nytt. Det har gått opp og ned. Men hva det som bakgrunnen for at det nå har gått så grassat ned? Det har jo aldri vært I nærhet med et så elendig resultat før. Og litt I forlengelsen av det, hva vil det ha å si for tysk politikk at CDU, CSU nå det eneste borgerlige partiet I Bundestaget? Hvordan vil det påvirke politikken? Vil det dra den mot venstre? Og det siste spørsmålet var, jeg så en del spekulasjoner I går om at hvis du får en Arbeiderparti-CDU-koalisjon, så kan Arbeiderpartiet komme til å kreve at Tyskland stiller seg bak Martin Schulz som ny kommisjonspresident I EU neste år. Jeg lurer på om dere vil drodle litt rundt det, for jeg tror at det kommer et viktig valg neste år også. Der selvfølgelig Tysklands mening vil være svært viktig. Ja, da var det tre spørsmål her til panelet. Det var hva skjedde med FDP, hva som skjedde med de, og hvorfor har de gjort det så dårlig? Og hva har det å si for tysk politikk at CDU det eneste borgerlige partiet? Og hvordan skal man forholde seg til at kanskje Martin Schulz kom inn I Europaparlamentet? Men begynner med deg, Nils Morten, og så bortover. Ja vel, når det gjelder FDP, så skyldes det til min oppfatning ganske enkelt elendig politisk håndverk. De lovet for mye ved forrige valg. De lovet skattelettelser uten å ha konferert med sin mulige partner, og de kunne ikke levere dem, og de ble skuffet. Og de har hatt dårlig leder. Philip Røsler ingen, han en dårlig taler, og han virker som en fremmed fugl her. Og de har ikke hatt noen lederfigur I disse tingene. Men det som vel egentlig har vært deres feil at de blitt da partiet for klienter. Altså de betjener forskjellige grupper økonomisk. De stod sterkt blant de frie yrker, men de ikke lenger et liberalt ideologisk parti. Og da kan andre ta innersvingen på dem. De kan love litt mer her og litt mindre der. Og de kan altså skyve FDP til side. Men jeg har tro på at den liberale tradisjonen I Tyskland, den ikke veldig sterk, men den sterk nok til å få over 5%. Og de to andre partiene, de varianter av sosialdemokratiet I Tyskland, vil jeg nesten si begge to. Så til spørsmålet om bare et borgerlig parti. Jeg ikke helt enig I det, for de grønne, de om ikke borgerlige, så de I hvert fall spissborgerlige. Det det. Og deres forslag om at man skulle ha en torsdag I uka hvor alle offentlige kantiner skulle avstå fra å servere kjøtt, den veldig typisk
Og det, men dette kan man leve med, det var ikke det vi kjapt på, men det viser en holdning, vi skal regulere deres liv. Og dette har man da ikke ønsket. Og så når det gjelder Martin Schulz, som altså president i Europaparlamentet, jeg vet ikke om han har nok politisk guts. Jeg har truffet ham et par ganger og sett ham mye, han var jo her og tok imot Nobelprisen, til å bli kommisjonspresident. Det tviler jeg på at han har. Men han sa en interessant ting i debatten nå ved valget. Han var jo med i Tyskland som sosialdemokrat. Han sa at alternativ for Tyskland, det nye partiet, de sa ja eller nei til EU, til dels, ikke sant? Han sa at dette er ikke lenger vår problemstilling, og her har det helt rett. Det spørsmålet gjelder hvordan vi former EU, ikke om eller ikke ja eller nei til EU. Og man er kommet dit, og det stemmer. Og man må se hvordan EU tar små skritt hele tiden. Og man har jo da med banken, den felles banken, man har lavet en institusjon i sin midte. Banken reiser seg nå som en skyskraper ved Elven Main i Frankfurt am Main. Blir ferdig om et års tid. Man har lavet sin egen institusjon og gitt den fullmakt til å ordne opp i europeisk politikk. Og dette har man støttet. Det gjøres skritt, og det neste, det ble vedtatt for 10 dager siden i EU-parlamentet, er at man skal overlate tilsynet med Europas EU-områdes, nei, euroområdes 120 mest relevante banker. Deres tilsyn skal utøves av den europeiske sentralbank i Frankfurt, og ikke av nasjonale myndigheter. Et viktig lite skritt som blir litt borte, men disse skrittene kommer helt inn. Bare til Nils Morten er uenig at alternativ for Tyskland er et anti-EU-parti. Man skal i hvert fall ta dem på ordet, det de sier og skriver selv, at de er et anti-euro-parti. Altså de er mot fellesmynten og valutaunionen. Jeg tror når det gjelder FDP, hvorfor de tapte så stort, så jeg er enig med Utgård i at det er dårlig ledelse, men jeg tror det var eurokrisen som knekte dem. De gikk til valg på skattereform, skattelettelser. Det var helt utenkelig å gjøre når eurokrisen sprakk 3 måneder etterpå. Samtidig så er det AFD, altså Alternative für Deutschland, som har tappet de for stemmer. De kom også til bords fordi eurokrisen plager tyskerne. Og så er det deres kjernevelgere, de selvstendige næringsdrivende, de har gått til CDU, som Merkel har ved å stå frem de siste dagene og si at dere bør ikke gi annen stemmen til fridemokraterne denne gangen på bondesnivå. Dere bør gi den til meg hvis dere vil at jeg skal regjere. Så tappte hun sin regjeringspartner, altså den sorte enke. CDU, CSU som eneste borger. Jeg synes det er morsomt at Nils Morten kaller de grønne for spissborgere, er til dels enige. Og jeg tenkte på det når Høybråten snakket om de fundis som nå vil som regjere med tritin. Dette er den gamle generasjonen grønne. Det er de økofrikene fra 70-tallet som vi husker, som ville leve fritt i kollektiv og i det hele tatt. Og de er på vei ut. Det kommer en ny generasjon grønne, høyt utdannede, høyt lønnede unge mennesker på rundt 30-35 år, som kommer til å føre en helt annen politikk. Og er det sonderinger på gang med Merkel, så kunne man tenkt seg en regjering, men da måtte det være med disse, de grønne, de som nå ligger der og skal overta partiet. Så du får et annet borgerskap inn i forbundsdagen, men de har da grønn farge. De ligner, ja, de er jo ganske borgerlige, de grønne i Norge også, for å si det sånn. Martin Schulz har jeg i grunnen ikke så stor mange kommentarer til, men jeg tror Tyskland vil tenke seg veldig nøye om før de krever en av topposisjonene i EU. Det har med historien å gjøre, det har med deres ønske om en makt som er usynlig. Det gjelder at det virker og ikke synes, var det ikke det en eller annen svensk kapitalist sa? Jeg tror de vil ligge bak, jeg er ikke sikker på om de vil kreve en av topposisjonene som blir ledig neste år. Ja, noen korte poenger. Kan jeg bare kort utrede at jeg er enig med Kate Hansen Bunt i at AFD, Alternative for Deutschland, ikke er et anti-EU-parti.
det kan jag kanske si likväl sån obevisst men huvudpoängen är att det är ju det är faktiskt nog grad ett professorparti av professorer I ekonomi som är rasande på att euron har undergravt marken och håller på med detta så det är alltså en nyans till höger för det Merkel valt att gå in för det kan vara en varig konflikt som kommer in här nu får vi se men den kommer ju inte helt in I förbundsdagen det är viktigt. FDP har ju I hela sitt liv varit ett parti som liksom har varit väldigt tunt nästan ner mot noll och till tider väldigt stort då. Vi var ju uppe I 14% I 2009 men det är ju helt alltså de fick så mycket stämmer samman med Kohl I 1983 efter att de skiftet från vänster till höger från Helmut Schmidt till till Kohl, da trodde man de skulle gå dukken, men ja, I en eller annen mirakuløs grunn så kom de opp igjen, og alltid har mekanismen vært det at det tyske systemet har to typer stemmer. For det første stemmer direkte på kandidat, som da blir valgt direkte, såkalt direkte mandater, og så mandater man får på lister og så videre, og de kalles da annen stemmen, og det går an å splitte, slik at man stemmer på en person fra CDU og så stemmer på FDP og det har vært mekanismen slik at man I grunn kan si at, at denne hovedaksen I tysk politikk med unntak for den perioden da den da de liberale støttet sosialdemokraterne hovedaksen I tysk politikk mellom FDP og CDU en valgteknisk greie som har å gjøre med en bestemt del av den tyske valgloven det har muliggjort at FDP kunne sitte så lenge I regjering. Nå det svekket, fordi altså, nå jo mange flere partier, og det jo det helt annet noe annerledes situasjon. Jeg ikke sikker at FDP helt liv laget igjen. Det får vi se på. SV helt liv laget? Det sånne spørsmål man stiller seg. Et element som FDP alltid stod for, og som viktig I tillegg til det økonomiske, selv om det har vært mindre viktig nå I de seneste 20-30 årene, hvor jeg har vært sammen med Kristendemokraten igjen, det at de et rettighetsparti, at de opptatt av det. Men det finnes det også tradisjoner for I de grønne. Slik at I så måte, selv om du har rett med Fundis og Spitsborgerlig og så videre, Udgaard, så vil jeg jo si at de grønne tar en noen grad vare på akkurat det samme som FDP de konkurrenter på akkurat det markedet. Mens CDU og CSU og sosialdemokraterne, de kjører på den, de store mengder stemmer og på styringskapasiteten. Ja, då må vi släppa till salen. Då hade vi ett spørsmål der. Vær så god. Reis deg og snakk høy. Ja, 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 unnskyld. Torstein Mangen, UD. Det som dere har sagt om forholdet til Europa og EU jeg helt enig med. Men spørsmålet om vi vil være vitne til en dynamikk hvor spørsmålet om EU kan bli et mer tema som diskuteres. Det jo innenfor CDU så kan vi godt tenke oss at også EU kan bli et tema som kan bli sterkere satt på dagsorden hvis utviklingen ikke blir som ønsket. Innenfor SPD, eller I hvert fall på venstresiden, så det jo I hvert fall en intellektuell debatt mellom Jürgen Habermas og en del sosiologer om euro venstre eller ikke. Så det I hvert fall noe som på gang. Og det kan jo også være noe som da for SPD fremover kan bli et mer tema. Så det interessant med en vurdering om forholdet til Europa innenfor disse to partiene kan endres. Så gjelder det AFD. Jeg ser at det litt sånn kanskje nyanser mellom hvordan man definerer om det et nasjonalt, radikalt eller liberalt til høyre, som det brukt som uttrykk her. I Norge så har vi hatt en debatt om hva som høyere populisme de siste tider, så vi har ikke ta den på nytt. Men I hvert fall hvis man begynner å se på AFD, hvor de da I hvert fall på ländernivå da henter den sterkeste støtten, så jo det I øst. Og det jo også da I nord, I tidligere SPD-bastioner som Hamburg og Bremen, også Schleswig-Holstein. Så det kan nesten tyde på at det som et protestantiske Tyskland som på en måte har valgt disse. Men det klart, hvis AFD skulle også få større innflytelse innenfor tradisjonelle CDU-kretser og CDU-leire, så ville jo det for så vidt kunne endre også fint. Ja, du har to spørsmål her. Det ene på de to store partiene, SPD og CDU, sitt forhold til
EU og hvordan det kan utvikles internt i partiene, og det andre er om AFD og at dette er et protestantisk parti og hvordan det utvikler seg. Kan dere svare samme rekkefølge som før, bare prøve å ta litt kort for det er en del som har tegnet seg? Jeg tror ikke det vil bli store problemer i sosialdemokratiet. De har, når det gjelder EU, de har en tradisjon som er veldig sterk internasjonalt, 150 år gammel. Det har vært mest opposisjon hittil i CDUs egne rekker. Og dette nye partiet, AFD, å si at de er egentlig for EU, men de har mange meninger, det er selvfølgelig både riktig og galt. Men det er interessant, dette partiet, jeg vil kalle det anti-EU-partiet, de tør ikke i Tyskland å si at vi er imot hele EU. De sier vi er imot det EU gjør, vi er imot den der og der og der. Det viser bare hvor bred støtten for EU som prosjekt egentlig er, og så blir man konkret, og da er man imot. Men AFD er interessant, for det er første gangen, det ville vært første gangen siden krigen, om de hadde kommet inn, at et parti til høyre for CDU, Kristdemokraterne, hadde etablert seg i Vormundsdagen. Og det spesielle med Tyskland, og det er krigens erfaringer, sjokket, historiens, og det virker videre, tredje generasjon etter krigen nå, at man er veldig nølende med å gi et høyre radikalt parti sin stemme. Man har et parti som heter NPD, som er nynazistisk. Og de var med på å bringe Willy Brandt til makten i 1969, og det skjedde ved at de fikk den gangen 4,9% ved valget, under sperregrensen på 5. Stemmen var bortkastet, altså hadde Willy Brandt og Walter Scheel et knapt flertall og gjennomførte østpolitikken. Nå har man hatt NPD i noen delstater i øst, og det er i øst at disse nynazistiske strømningene er sterkest, fordi hele DDR vokste opp med den innstillingen at nazistene, det var de andre tyskerne. Vår sti var ren hele tiden. Erich Honecker satt 10 år i konsentrasjonsleir under Hitler. Sant? Og dette kommer nå tilbake. De har ikke tatt et oppgjør med fortiden, sånn som man har vært tvunget til i vest. Når det gjelder europapolitikken, så er det å forvente nå at Angela Merkel må være mer forsiktig. Fordi hvis hun går for langt i samarbeidet, så vil AFD komme opp på siden og ta mer enn 5%, og hun vil få problemer med sitt flertall i Forbundsdagen ved neste, altså partiet ved neste valg. Ja, du henviser vel til den debatten med Habermas og Ulrich Beck, den tyske sosiologen, om Tysklands, hvor de bør føre EU, og Habermas sa jo her at tyskerne sitter og døser på kanten av en vulkan, fordi man ikke tar mer ledelse i EU, og det de mener er jo at man skal legge kimen til å videreutvikle det føderale EU. Problemet er i dagens Europa, i hvert fall sånn som jeg ser det, at EU ble opprettet og videreført med mange av sine prosjekter, også euroen, for å binde tysk makt. For at vi skulle garantere oss mot fortidens spøkelser. I dag er det sånn at tyske løsningsmodeller for EU skaper konflikter innad i EU. Storbritannia skal ha et folkeavstemning om sitt medlemskap til EU. Man kan mene hva man vil om eurosamarbeidet, men det skaper konflikter i Sør-Europa. Det er 26 millioner arbeidsledige innenfor EUs dører. Det er sosial nød, og gjelden er ikke borte. Og dette er jo den store diskusjonen i Europa i dag, og den kommer ikke til å forsvinne. Den kommer til å være der. Jeg tror spørsmålet fremover, jeg har ikke noe svar på det, om Tyskland kommer til å være en drivende kraft bak å finne svar på disse spørsmålene. Men det er ikke sikkert at det EU som er formålstjenlig for Tyskland, er det for alle andre EU-land. Ja,
når det gjelder Habermas, så er jo en slags habermasianer, men hans rolle her I de senere årene har jo vært interessant. Han går altså inn for at man skal møte krisa offensivt med mer overstatlighet, mer føderale satsninger. Og for så vidt så har han jo hatt tilhengere I Frankrike og andre steder for det. Jeg fortolker ham dog egentlig slik at det han I grunn sier at vi må nå fremover, med å flykte fremover, fordi ellers så kan det gå til helvete, det kan gå tilbake. Vi må liksom gjøre det, og det passer da kanskje omtrent med det El Pais sa der, altså at Tyskland må lede igjen. Jeg vet ikke helt hvordan han ville uttrykt det for snakk om at Tyskland skal lede, altså I betydningen at, tyske politikere og sånn skal ta over initiativet. Jeg er ikke sikker helt på hva han ville mene om det I den nåværende situasjonen. Det jo nettopp I de senere dagene også oppstått en slags diskusjon om hvorvidt subsidiaritetsprinsippet, det altså at man skal behandle tingene på det laveste nivå som mulig, at det prinsippet kanskje kan brukes nå til å argumentere for at nasjonenes rolle I EU tillegges noe mer vekt, for at det ikke liksom skal bli en irrelevant betoning av, institusjoner som, må vokse, men, hvor liksom avgjørende nå at det etableres en ny konsensus mellom politikere I Europa. Og jeg vet ikke hvordan Angela Merkel vil stille seg der, og jeg vet ikke helt hvordan Jürgen Habermas vil stille seg heller. Det jo en litt sånn merkelig form for politikk mellom intellektuelle og, politikk, som, ikke helt får tak I virkeligheten. En siste merkning, jeg vet ikke om man skal kalle AFD et protestantisk parti, holder unna det, men det som Utgård la vekt på, prinsippet om at det ikke skulle være noen høyre partier til, partier til høyre for CDU, og spesielt ikke for et CSU I Bayern. Det veldig grunnleggende I, tysk politikk. Franz Josef Strauss, som jo da døde I 70-årene, og var en tildels beryktet mann I den tyske politikk, men han var jo en uhyrisk mann. Han hadde den oppfatningen at han skulle akkurat være så høyre-radikal at det ikke var mulig å ha noen høyre-radikale til høyre. Med andre ord, han skulle som høyre-radikal lede I Bayern, og så skulle han bli balansert I hele, Tyskland av kristeldemokraterne, og så skulle det liksom dras inn slik at ikke Bermen fikk innflytelse. Men altså, ikke sant, vi ikke I den situasjonen lenger, altså, og dette partiet ikke, det jo ikke Front National I den forhold, det mye nye Front National kanskje, men liksom, altså dette at, Front National ble grunnlagt for en algerisk motstander, og sånn, altså, vi har, det ikke det, altså, det et professorparti med enkelte populistiske ting. Så jeg, vi får se. Det ikke, sikkert hva det der innebærer, at det skal være så forferdelig radikalt. Ja, så har vi et spørsmål bak her. Vær så god. Ja, heisann, mitt navn Tobias Setter. Jeg studerer Europastudier ved UiO. Jeg har vel tre spørsmål, blir vel det også. Alle trenger ikke svare på alle. For det første, det en tysk valgkamp. Jeg lurte om dere kunne si litt om hvordan den har foregått I år. Jeg vil gjerne trekke noen sammenligninger for, til Norge. Det spørsmål 1. Spørsmål 2 liksom SPD og mulig samarbeid mellom SPD og CDU-CSU. Og denne saken med minstelønn, som jeg forstår har vært en av de viktigste sakene til SPD I hvert fall. Hvilken rolle den kan ha I mulige regjeringsforhandlinger og eventuelt I ny regjeringsplattform. Det og så det et spørsmål til, som rett og slett går på fremtiden da, til venstresiden I Tyskland, som var litt inne på her, så det på en måte, den har stått såpass sterkt at den kan være slagkraftig selvstendig, I hvert fall hvis man ser på tallene. Hvilken SPD, også de har gjort noen dårlige valg, om det kan være tenkelig at de ønsker å, gå mot, venstre og prøve å tilnærme seg de linke, for eksempel, og gjerne drøfte litt rundt det. Ja, takk for meg. Takk, da var det tre spørsmål. Det ene var om tysk valgkamp og hvordan den har foregått. Det andre var om SPD og regjeringsforhandlinger, hvis de går inn I det, og hvordan
saken om minstelønn, da, hva utfall det kan få. Og det siste var om fremtiden til venstresiden, og om SPD kan tenke seg å gå til venstre. Da tar vi det samme rekkefølge som før. Prøv å svare relativt kort. Valgkampen var som valgkampen flest. Ikke noe spesielt med den. Det var rimelig fair. Og lignet det på norsk valgkamp. Ikke noe spesielt. En god, grei, normal valgkamp. Avslappede mennesker og videre. Når det gjelder minstelønn, altså SPDs situasjon, så er man egentlig enige. SPD sier vi må ha et minstelønn på hele Tyskland, og CDU sier vi må ha minstelønn som er tilpasset visse bransjer og regioner. Men der er forskjellen så lite. Dette kan de løse på en halvtime. Og når det gjelder venstresidens utsikter, det har vi det. Det er vi tilbake igjen til kommunister og sosialdemokrater i 1920-årene. Det er mye ideologi. Tyskerne er ideologiske. Her har vi hørt masse om mannen Habermas, som dere jo kjenner, de fleste av dere, men som ikke spiller noen rolle i tysk politikk, egentlig. Så jeg tror ikke at venstresiden vil få til veldig mye samarbeid nå. Men bare for å runde av her, ja, det egentlig gjelder i tysk politikk er å sikre at Tyskland er konkurransedyktig internasjonalt. De har halvparten av alt EUs handel med Kina, av euroområdets handel med Kina og så videre. De må sikre at de er internasjonalt konkurransedyktige, og da må de også ha jobber til de mindre kvalifiserte. Og de må sikre at EU forblir et åpent handelsområde, at man ikke får en globalisering som gjør så vondt i visse sosiale skikt, at man i stedet for å ha det åpne EU, sier at EU er nå stort nok, 28 kanskje snart 30, at vi kan være vårt eget frihandelsområde og lukke oss mot verden. Det er det helt avgjørende for tysk industri. Enig i det siste, men valgkampen, jeg mener den var veldig personfokusert. De kjørte frem Angela Merkel, det var en klar sånn amerikansk slagside. Hadde vært president på, så hadde hun tatt skikkelig stor slem. SPD, CDU, helt enig med Udgaard, jeg tror ikke det blir noe stort problem, og det er mitt tips at det blir en stor koalisjon, men man selger seg jo ikke billig når man sitter i regjeringsforhandlinger. Per Steinbrück kommer ikke til å delta i den. Venstresidens fremtid, jeg tror det må et generasjonsskifte til. Kan ikke sitte sammen med Gregor Gysi, La Fontaine og dagens sosialdemokratiske ledelse. Det kommer ikke til å skje, tror jeg ingenting på. Helge, du så ut som du reagerte på dette med amerikansk valgkamp. Jeg har reagert litt det hele tatt på karakteristikken av valgkampen her. Den har jo vært veldig dramatisk på enkelte måter. For det første så ble Steinbrück fra Sosialdemokraterne kandidat allerede i november-desember i fjor. Og det gikk veldig kort tid før han kom i trøbbel, både fordi at han hadde fått for mye honorar for taler i næringslivet, og fordi at han tilfelle ble lurt til å si at forbudskansler bør ha høyere lønn, hvilket Merkel sa at han ikke behøvde, og dermed så var det tabua igjen. Og altså, det fortsatte med at han altså, har hatt et nesten, det har nesten vært en sånn kloneri med Per Steinbrück i rollen, og etter hvert så fikk han da til slutt ræva i gir og kom med den der fingeren og sånn, men da var det på en måte tapt. Så det er en veldig interessant kamp der, og Angela Merkel har jo liksom med flid egentlig holdt seg unna all valgkamp. Hun har liksom vært usynlig, og regjering, altså Gud og regjering og så videre, men i alle fall ikke noe amerikansk politisk valgkamp, synes jeg, på den måten. Det kom litt på slutten her nå. Og hun sa at nå må dere komme og stemme, for ellers så går det ut. Men altså, sånn sett så er det Steinbrück som har gjort stått fra all moro, og fått nederlaget. Om han helt forsvinner, det er jeg ikke sikker på. Det kan godt tenkes at han for eksempel kan bli fraksjonsleder for SPD. Han har ikke lyst til å pensjonere seg, faktisk. Det merker man nå. Dette temaet med minstelønn synes jeg er interessant, fordi altså, selv om det kanskje ikke er så veldig dramatisk forskjeller i synspunktene, CDU er mot og SPD for igjen i viss forstand, så er det jo liksom slik de siste 10 årene at Schröder, gjennom å gjennomføre den reformen, har
fyr og en del andre ting I den forbindelse med, for å styrke tysk økonomi, konkurranseevne. Det var jo sosialdemokrater som gjorde det. De kom så å si ut på høyre på en måte og fikk en intern motstand, og nå har denne valgkampen tvunget Per Steinbrück, som egentlig en Hartz-IV-mann, altså en økonomisk liberaler, de har tvunget ham til å gå inn for reduksjon av rentealderen fra 67 og ned, og minstelønn og så videre, og han har faktisk etter hvert som valgkampen har kommet, vokst inn I det og blitt mer til venstre, og det jo veldig slående at også Angela Merkel og I det hele tatt politikk I Tyskland går litt I retning av å korrigere Hartz IV, korrigere Gerd Schröder I venstre retning. Dette ikke noen dramatisk endring, men den jo veldig interessant, og det Angela Merkel som på en måte har finstemt den, altså. Det en underliggende struktur her I det som har skjedd de siste årene, som man bør være oppmerksom på. Ja, Habermas en filosof, men jeg vil si at hans rolle I tysk politikk, hvis han hadde noen rolle I tysk politikk, det hadde han I 90 år etter min mening, har vært å være en refser på enkelte måter og for andre, og si at det vi framfor alt må ha I Europa tyskere hvis magefølelse vi kan stole på. Og det står han for nå, at Tyskland ikke må gjøre sånne ting som gjør andre folk virkelig urolige. Og det derfor han sier at vi må satse på Europa og institusjonene. Hvorvidt hans konkrete vurdering I denne forbindelse riktig eller politisk, det en helt annen sak. Jeg har ofte vært uenig med den der, altså. Det må jeg si. Men det som avgjørende for han, det faktisk den der magefølelsespolitikken. At tyskere skal være til å stole på. Og det har det jo vært. Ja, da begynner vi nærmest slutten. Vi tar oss og samler på 2-3 spørsmål på slutten og begynner der. Kjapt, vær så god. Ja, jeg heter Ulf Andenes, Forlunds kollega av Nils Morten Udgaard I Aftenposten. Det har jo vært noen her hjemme som har falt for fristelsen til å sammenligne tysk valg og norsk valg, og sammenligne da disse to kvinnelige ledere på den moderate høyre siden med hver sitt strålende tillitsvotum og med hver sine problemer for å samle sammen til en regjering. Og Erna Solberg her hjemme, hun har jo da et tilsynelatende solid borgerlig flertall, men brysomme kommende samarbeidspartnere, og Angela Merkel I Tyskland, strålende valgresultat, men hun står da overfor egentlig det som jeg ikke kan tolke på annen måte enn et flertall på venstre siden. Så jeg kunne ha lyst til å spørre hvem av dere av disse to bemerkelsesverdige kvinnelige konservative ledere tror dere vil få det vanskelig? Ja, det spørsmålet på hver dere som bare slipper det, og jeg hadde med et spørsmål bak det. Vær så god. Hei, jeg heter Lisa Øyvind, sitter som nestleder I Europeisk Ungdom. Jeg tenkte jeg kunne stille dere et tenkvis spørsmål. Hvis Angela Merkel ikke hadde blitt valgt til ny kansler nå, men for eksempel Steinbrück, det da, hvordan ville EU-samarbeidet sett ut med en ny kansler fra Tyskland som ikke nødvendigvis like, hva skal man si, dyktig til å forhandle og så positiv til EU som Merkel Ja, tusen takk for det spørsmålet. Da har vi et siste spørsmål der, vær så god. Jeg heter Arve Moss. Jeg har lyst til å grave litt mer I dette med energivende. Det jo ingenting som bringer sånne følelser, ofte ikke gjennomtenkte, frem som når det gjelder kjernekraft. Og det var muligens et smart trekk å snu på en femøring og avskaffe, såkalt avskaffe, kjernekraften I Tyskland og gå for grønne løsninger. Men akkurat det der å fyre opp brunkull ikke akkurat så veldig, veldig grønt da. Og svenskene vedtok jo med applaus å avskaffe kjernekraften for mange år siden, og de kjører jo kokerne sine for fullt. Hva vil skje I Tyskland? Takk. Ja, da hadde dere en del spørsmål her. Håper dere har notert dere litt underveis. Vi har litt dårlig tid her på slutten, men vi lar samme rekkefølge som før. Et minutt hver til å svare kort på disse spørsmålene og oppsummere debatten litt. Vær så god, Nils Morten.
Jeg tror at Angela Merkel vil få det vanskeligere enn Erna Solberg. Det tror jeg. Og det gjelder debatten, jeg helt enig med Kjell her, at det hadde amerikanske preg, valgkampen. Det var veldig personfokusert på Angela Merkel. Og forventningene til henne veldig store, og de andre vil sende seg dyrt. Og så var det spørsmålet om hvis Steinbrück hadde vunnet. Jeg tror det ville vært veldig lite forskjell i tysk politikk, og de er veldig enige. Steinbrück har lagt mer vekt på at man bør slippe Keynes-tenkningen mer frem. Man må ikke spare for mye på en gang, og må ha en litt løsere. Og Angela Merkel, hun sier at vi må ikke frata de andre presset for å gjennomføre reformer. Så det er litt spørsmål om glasset er halvfullt eller halvtomt. Og det tredje spørsmålet var, det var energi. Jeg tror at tyskerne vil klare å avskaffe bruken av atomkraft innen 2022. De er på god vei. Atomkraft utgjorde vel ca. en fjerdedel av deres strømproduksjon. De kjøper strøm fra Norge, de bygger vindparker, og de gjør mye. Så jeg tror at de vil klare med tysk grundighet, vil de klare å få dette til, og de utvikler også en grønn teknologi, som de sier at vi skal gjøre oss gjeldende på verdens eksportmarkeder ved å selge vår grønne teknologi, hvordan man unngår bruk av kull. Men de har selvfølgelig en overgangsperiode, 9 år, og der vil det bli skittende til veldig mye oppe i atmosfæren. Jeg starter der hvor Udgaard sluttet, energivende. Dette er en nasjon av utmerkede ingeniører. Jeg tror også at de kommer til å klare dette. Om ikke innen 2022, som er målet, så tror jeg at atomkraften vil synke som en del av den tyske energimiksen. Det at de nå bruker kull skyldes jo egentlig ikke at vi er dårlige på å selge gass. Det skyldes jo at kull er blitt veldig billig på det verdensmarkedet. På grunn av hele endringen av energimarkedet i USA med shale, gas og oil, så pushes nå billig kull inn i det europeiske markedet. Så Tyskland har faktisk økt sine CO2-utslipp det seneste året i stedet for å kutte det. Og dette er et dilemma, men jeg tror at hele satsingen på fornybar energi med vind og sol, men den befinner seg stort sett i nord, og skal, man må bygge ut infrastruktur for at den skal komme til folk i vest og øst og sør, men de er i gang, og jeg tror dette er et lokomotiv vi ikke klarer å stoppe, og de kommer til å påvirke veldig mange andre i Europa. Når det gjelder Per Steinbrück og EU, så er jeg helt enig med Udgaard. Jeg tror en liten forskjell, de har avstemt sin EU-politikk og europolitikk hele tiden i forbundsdagen, så jeg tror ikke noe særlig på endringer, selv om de er mer tilbøyelige til å bruke offentlige utgifter som stimuli til vekst. Erna Merkel, det har jeg ingen kommentar til. Når det gjelder den amerikanske valgkampen, så må jeg si at pikante avsløringer av den ene kandidaten og store fotos av den andre gjennom hele bybildet, gjennom hele landet, minner meg om amerikanske valgkamper, om hun stiller opp i debatter på TV eller ikke. Helge, du får siste ordet her i dag. Ja, vi kan bare blåse om den amerikanske siden av debatten her, men jeg vil nå mene at den virkelig amerikanske politikeren som tyskerne har hatt i det senere året, hette Gerd Schröder. Han var en stor underholder og gjørsta fischer. Hva man har i dag er jo second rate i forhold til det, og Angela Merkel ble kalt supersys av scenesetter Kristoff Schlengers i 2005, og det var først da han sa supersys, kjempesøt, om Angela, folk, og særlig tyske kvinner, plutselig så at hun kanskje, oi, kanskje hun er litt. Så det, hun måtte oppdages på en måte litt tilbakeholden, forsiktig dame som måtte oppdages, og nå kjører hun bare bankeren på disse plakatene. Steinbrück ville blitt en helt tilsvarende kansler i forhold til Europa. Det er ikke noe særlig problem med å si. Når det gjelder Erna eller Angela, så har jo Angela et større problemfelt. Erna får nok sine knallharde oppgaver, det ser vi akkurat nå. Og Angela Merkel får vel ikke denne knallharde kampen med
med høyrepopulist, jeg vet ikke helt. Det får vi se på. Det vel det du ute etter det. Til slutt så vil jeg si at Tyskland valgte, altså, eller Merkel valgte å kjøre mot atomkraft. Men det interessante er jo faktisk at de kan muligvis gjennomføre dette her, men likevel så står det reaktorer i Strasbourg, det står i Tsjekkia, rett ved siden av Tyskland. Det, at det omhenget, ikke sant? Og dette EU, og man skal egentlig regjere sammen. Tyskerne har bare sagt, nei, vi kan bare gjøre det vi kan gjøre selv. Vi skal være en modell. Og sånn sett så har jeg etter hvert blitt tilhenger av den politikken i begynnelsen. Trodde jeg faktisk ikke at dette her kom til å gå. Men kanskje det går, og i så fall får vi se hvordan det blir da. De andre gir jo ikke opp sin politikk. Nei, tusen takk for det. Da det bare gjenstår å nevne neste frokostmøte. Det 8. oktober. Kan velferdsstaten reddes? Da det Jon Hustad som gir ut bok, og han og et panel kommer her for å diskutere den boka. Meld dere på. Gi panelet applaus. De skal få vin og bøker. Tusen takk for det.